siden sist? Det bare 2? Ja, fra sist gang vi var oppe i Finnmark. Vi skal ikke se hvor i Finnmark det er. Nei, det tror jeg. Så skal vi teste noe nytt. Ja, denne ruta det har vi laget oss selv. Og hvis det her slår til, så blir det en liten hemmelighet. En liten hemmelighet. Men det skal bli mye bra film. Så det vi kan avsløre nå, vi er i Finland, og vi kjører Finnmark. Ja. Og Finnmark er stort, så... Vi skal til Finnmark, det er helt sikkert. Jeg har jo brukt mye tid på å finne ut hvor vi skal. Jeg hadde ferdigplanlagt egentlig faktisk 4 forskjellige turer. Og så prioriterte vi en Packraft-tur. Da er vi klar. Sekkene pakka klar, og Packraftene er klar for avfarten. Ronny har bare fått på seg ordentlige sko. Jeg tror ikke Crocs er helt rette skotøyet for vildmarksturer. Da er vi klar til første overfart. Hva vi skal tippe temperatur? Det er 25 grader. Det er egentlig alt for varmt for å holde på med sånn her. Så, God kjølning i vannet. så nå skal vi ta oss en fin tur over vannet her. Og så tar vi vurderingen og kommer over. Hvis vi kommer over. Trenger du los? Du er så satans svær, du må jo faen meg ha losbåten her. En herlig følelse. Utforflytting. Vind hjelper oss jo hele veien. Ja. Selv om nå så har vi forflytting. Mye bedre enn for å gå svett i løngen. Fy flate hvor fint. Ja, vi fikk jo medvind hele veien. Den siste kryssningen for i kveld. Skal vi finne oss en fin leirplass. Vi merket at mygga var jo absolutt til stede her. Finne en liten luftig plass. Det har vært litt like å komme ut på her. Hun følte etter et godt stykke ut på. Ja, hun er enda. Jeg sperte. Plass. Det har ikke jeg. Det er nok.
grått i dag. Ja. Nå har vi nettopp spist lunsj. Ja. Tørka kjøtt og New Energy. Nå har vi hatt grå på Eddfjords. Middagen er berga. Ligger oppi her. Ja, det er fint å ha en kropp med bærekraft. Fy flate, bare ligge og chille med fjords. Behagelig. Utrolig behagelig. Det er så vanskelig å fiske og kjøre fisk og filme samtidig. Det blir litt mye oppi en sånn her liten forkost. Flotte kilosørret det her. De to største er på denne kilo. Og du er nøye. Ja. Jeg liker ikke meg. Fiskesuppa. Ja, vi er litt fisk. Bitte litt, ikke for mye. Nei, det er viktig å ikke overdrive. Nei. Hjemmetørka grønnsaker oppi fiskesuppa. Ja. Potet og gulrot og brokkoli. Og et lite hint av fisk. Et par bedder, kanskje. Ja, et par bedder. Ja, siden jeg glemte hetta på jakka hjemme, så måtte jeg improvisere litt her i dag når det pissregnet. Så det jeg måtte gjøre, jeg tok en pakkpose og offret. For at det regner ganske greit i dag, og det er litt vind og sånn. Så jeg tok en pakkpose og spjæret den på langs, og klippte den ut i siden litt. Og så setter jeg på litt teip på glidelåsen her på jakka. Jeg lager sånn at jeg kan bruke den på to måter. Jeg kan tre den over kapsen direkte, sånn at jeg beskytter nakken, eller så kan jeg tre sånn at jeg ser ut derifra. Og da får jeg som en vanlig hette. Det er jo selvfølgelig litt vel rød hette, da, men det er noe så. Det er lite ulv der oppe. Ja, det er lite ulv her, så det går bra. Så det jeg har gjort bare for å forsterke var å sikre meg at jeg skulle sette fast at jeg tok jeg hadde en sånn lite sånn Bear Grylls rescue-sett som jeg fikk i julegave eller bursdagsgave for noen år siden. Det var noe som ser ut som tarntråd på. Da klarte jeg å bruke Leatherman som syl og så bare sy helt basic enkelt, knyte sammen. Kun gjennom glidelåsen så jeg ikke har ødelagt membran i jakka.
Ja. Men det er jo en forferdelig tabbe å glemme hetta på jakka når man skal på fjelltur. Det er jo helt amatør. Så har vi hatt den lengste og den hardeste gåetappen. Nå tror jeg her blir den bløteste etappen, så får vi håpe at det blir mye bedre. Ja. Det må bare tenke litt positivt. Positive vibber. Godt blir det uansett. Det er en del av turlivet det her også. Ja, det er det. Ja, da har vi krysset. Du kaller det for en innsjø. Det er jo mer innsjø enn vann. Det er ganske svært. Så skal vi altså på 3 kilometer så er vi Indrefilet. Veldig spennende område. Jeg tror ikke det er så mange som går inn hit, for det er langt. Vått. Helvete godt. Og humøret er på topp. Hei, vi har kommet til å sove. Nå skal vi skride videre. Ja, litt av utsikt som møter oss over toppen. Her ligger de klar og venter på oss, alle varene. Ja, da er det tørking og liggeunderlag. Får man igjen for ikke være nøye med pakkposer. Straffesekk. Vått liggeunderlag og dunpose, det er veldig dårlig kombinasjon. Får litt varme inn. Men det er sånn som kan skje. Det er viktig at man gjør ting ordentlig, at man ikke slarver med ting. Det straffer seg med en gang. Jeg tror det blir fuktig natten. Ellers så tørsker det her fort. Man kan ikke ta i noe. Alt er liksom. Så går det. Her på siste skiften med reserveklær. Får håpe det regner og holder seg borte til hvorfor. Ja, det er det neste offer for den teknikken. Ja, jeg tror den fungerer den her. Ja. Så hvis noen har lyst til å sponse Kristian med en ny skalljakke, så skal vi legge ut kontaktinformasjon. Så henger de skalljakker, for den her er jo oppbrukt. Vi tørker alle klærne våre.
Har du satt standard? Ja. Ja, just det. Ja, nice fisk. Ja, 2 kopper. Spesial. En sluk jeg aldri har brukt før. Sølv spesial. Nei, ikke spesial i det hele tatt. Åsen skje. Og sånn cirka mål på væska. Ja. Sånn ish. Her er det jo. Fiks ferdig. Oh my god, skal jeg ete alt det der? Vær så god. Tusen takk. Nå må du sørge for å få mat til, altså. Og sånn er videre spesial. Ja. Den får du ikke kjøpt i butikken. Man bor lite og trångt, så blir det kaos. Så det er veldig lurt å ha system i sysakene før man skal pakke i hop. Ja. Neste gang blir det større telt. Jeg tenkte røyevann jeg sto der borte i stad. Jeg gjorde faktisk det. Fin røya. Du skal få lov til så mye. Avslå der.
så litt spesielt ut her, Kristian. Ja. Sånn det bare å følge mye vind. Det er tett mellom husene her. Grunnen for at vi gjør det her, det er at det er meldt veldig mye vind i natt. Nice. That's it. Og sint. Og koffein, også sølvblank koffein. Den er lik den som jeg fikk i går. Jeg var ikke så veldig interessert i å bli tatt med opp. Så vidt han sett. Juhu! Vi har holdt på å dehydrert litt råvarer før vi får på tur. Ja. Mens vi var fisket, så har vi hydrert. Litt grønnsaker og kjøttdeig og... Det er imponerende. Ja. Jeg gleder meg som bare efter å smake på.
Jeg er ikke fornøyd. Værmeldingen ser ikke all verdens ut. Jeg gjør ikke det. Kristian prøver å tvinge meg bort fra et fantastisk fiskeområde. Jeg har lyst til å skrike. Jeg har ikke lyst til å forlate det. Nei. Men vi har lang avstand tilbake til bilen, og det er meldt mye vind og dårlig vær, så... Alle padlinger har gått i dass. Ja, det blir lite padling og mye bæring. Så... Det tryggeste vi gjør er i hvert fall å starte tidlig og sige i rett retning. Turen er i alle fall over på lørdag. Det er en definitivt. Da skal det faen steik meg regne. Det orker vi ikke en gang til. Nei, noe... Så ennå har vi i hvert fall en dag i pluss. Ja. Sånn værmessig. Det har vi. Det blir bra vær i morgen, bortsett fra at det blir mye vind, så vi får ikke padla noe på de store vannene i morgen heller, så det er eventuelt begynner på 11. Det er Ronys store frustrasjon. Og forlate her oppe, ja. Ja, men det var fantastisk fint fiske her. Oppi der. Jeg blir aldri å fortelle hvor det her er, det kan jeg love dere. Det er et fantastisk flott område. Ørreten han høgg som sør i nordvestlig vind. Jeg skulle ikke tro det var nordvestlig, men det var godt bett i går. Iskald vind fra nordvest. Uff. Det er bare å klø på seg. I dag blir det kaldt på nasen. Hallo. Hallo. Ja, det var det bra. Du skulle se litt pjusk ut. Hvordan da? Jeg har røpt øya. Ja. Og så er det litt sånn håret på nesen og sånt. Det er nesehår. Ja, jeg tror du må vurdere at du skal låne ledning. Når vi kommer fram til en av elven, så er det håpet vi kunne padle. Så vi har så mye nordavind. Vind imot hele veien, ikke sjans å padle. Så kom fram til første elven, så ser det sånn her ut. I morgen har jeg vært i vekka på tur. Ja. Vi er jo ganske godt foran løypa. Vi har faktisk veldig god tid. Ja.
Men vinen, han drepen. Ja, det mye ut av. Vi fant oss en liten haug. Den eneste haugen som var her. The one and only. Så, og bak der har vi 4G-dekning. Her har vi ingenting. Vi velger å ha det vindstille. Det ligger med full internett. Tenk hele det vannet, det skulle vi ha padlet. Fra begynnelsen opp hit. Det var ikke sjans. 8-10 meter motvind, det gidder ikke. Du er sterke armene og er sta. Ja. Vi er sta, men jeg tror ikke vi er så sterke i armene. Jeg fant jo et ekstra bruksområde for de her. Så poselukkerne. De kan brukes til mer enn bare å lukke poser. De kan faktisk brukes til klesklype. Så skal vi pakke sekkene fra Sea to Summit. Ultrasil. Kjempedyr, kjempetynn og kjempedårlig. De tåler ingenting til å bli holdt. Og turkompisene mine har samme erfaringen. De ryker etter kort tid, så det... Hvis du ikke er veldig, veldig forsiktig når du pakker. Så vi skal begynne å se oss om til noe annet. Litt mer heavy duty. Bryggerimester Ronny serverer kaffe. Smak. Smaker godt. Det var det. Der måtte vi kronen. Luksus på tur. Det er luksus på tur, men det er veldig greit at det er en uke på. Det er greit å unne seg litt luksus. Ja. Og det er sånn her luksus. Nesten kiloen. Ja. Sånn. Ja, det er massevis her. Det er faktisk den beste plassen vi har sett overalt. Ja, vi er kommet litt lavere i terrenget, så her er jo moden. Vi har sett mye målte tidligere, men nå har jo ikke vært nært moden. Ja, hva vi skal til frokost i morgen tidlig da? Jeg tror vi knør litt sånn her i sukker, så har vi det på knekkebrød. Ja, jeg tror det. Fantastisk idyllisk aften. Drømmeplass. Endelig liksom innstille. Her skal vi padle.
testet packløftene igjen. Det var litt rolige forhold her nå på kveldinga, så vi fikk prøve dem uten at det ble det helt store. Det var for uttrykk det var, så vi skal padle ned elva herifra i morgen. Det skal bli deilig å få brukt vannveiene litt. Vi er litt slitne. Ja, det er litt i kveldstrøtt. Og så er vi jævlig lei nordvest. Ja, det er helt. Du fikk et lite opphold i stad. Det var sykt deilig. Jeg tenkte hvis det kunne vært sånn i en hel dag. I have a dream. Ja. Men, og det er det med at fisken ikke biter i nordvest. Nei, jeg vet ikke, det stemmer jo ikke helt. Det har nå en liten filet i dag. En liten kveldspanna. Det blir det. Vi har fått hundetelt. Vent ikke. Jo. Og så må han snadre seg. Vi har fått hundetelt. Ja, bjeffa. Og så boff. Men på denne turen så har jeg virkelig savnet større telt. En type video eller et eller annet snart. Med så mye dårlig vær. Ja. Så hadde det faktisk vært veldig deilig. Du savner større telt. Hva faen tror du her? Du kan bare holde snafla på. Hva er du så negativ for? Jeg er ikke negativ, men hvis det er noen som trenger større telt, så er det faen meg. Ja. Men jeg sier det har vært veldig trivelig med å ha et større felt. Jo, lagfelt. Sporspyk. Sånn. En kveldspinne. Sykt godt. Jeg lærte et triks på den turen her. Det var rett og slett å ha de halvåpen fjellstøvlene hvis de er litt fuktige. For tørker de veldig mye fortere. Ja. Klart du får lufta mer ut etter hvert så du beveger ned. Men du må være veldig forsiktig når du går. Eller så kan det gå galt. Ja. Listen må være knytt så du ikke snubler i de. Og de er helt løs. De bare dingler på. Ja. Og det er ikke noe for å gå i ure og skreite med. En klur med det der trikset er jo at du får tørska hele skaftet ned, og så får du bra med luftsirkulasjon nede i skoen, så du tørsker mye ut der også. Ja. Så, Innom en times tid så merker du bra forskjell i skoen. ja, ifra å være søkkende våt og klam etter gåing og svett og sånn, så hjelper bra på. Så det her er et veldig godt triks. Annet triks som jeg i tillegg bruker, det er å sette legge litt papir ned i støvler for jeg legger meg om kveldene. Det er bra med fukt som trekkes ut i løpet av natta. Så jeg tror jeg nok ikke du greier å tørke med så lave temperaturer som vi gjør nå. Nei. Små triks som vi gjør hverdagen i fjellet litt bedre. Ja, her skal vi pålegge på dagens knekkebrød. Det blir nok den beste frokosten til nå. Passelig porsjon med molta på frokostknekkebrød. I dag pakker vi veldig antett. Ja.
Bismarck som kommer her. Ja, vel. Gjør jeg det selv. Jeg har blåstått der, men det er ganske greit å forsere. Det er vanskelig å få filmet de artigste partiene, men da har vi mer enn nok med å navigere. Og bære og slite og herje litt med meg, det er artig. Ja. Vi må bare bli bedre på å lese elva, hvor det er djupest og hvor det er grunt. Ja. Jeg tror jeg begynner å skjønne litt hvordan det fungerer. Ikke palle der hvor det sildrer mest. Nei, det er sant. Vi har litt utfordring her, vi må bare jobbe på. Vi skal forbi det her også. Det var en bekkepalling. Det gikk så bra, så var det bomstopp. Sånn ja! Og så der. Juhu! Det her synes jeg vi har fortjent. Jeg skal ikke stå på det. Det har litt lenge for det her. 8 kilometer. Oh. Du var jo litt sånn småskeptisk i stad på sånne her små bekker. Ja, jeg tenkte på slitasjestyrken spesielt. Jeg er litt redd for den båten på påstand. Ja, hva du sier nå? Nei. Han tåler mye mer enn hva man bør tenke seg. Vi har jo på starttakt mishandlet dem. Vi er herre ganske greit med da. Der ingen skulle tro at noe kom på Packraft kunne bruke. De 500 meterne her, de var faen meg kostbare.
Og jævlig, og tungt den her på ryggen. Så jeg kommer ikke helt ned til kulpen, så her får du litt lenger ned, men vi må bare prøve. Jeg får ikke stå her. Skal du ha litt myggmiddel? Jonny, skal du ha sånn? Myggmiddel? Mygg? Ja, så inn i helvete. Jeg har ikke merket en dritt. Det var et helvete. Ja. Fy faen. Uff. Jeg hadde ikke noe valg, jeg måtte gjøre det. Ja. Stryk kongen. Ja. Hvorfor det? Nei, du har jo kreket det ned. Hvert minste stryk så ikke an å kreke seg ned. Nå har vi et av de tøffeste. Ja, det... Jeg har jo ei... Hvor mange meter er det? Det er 400 meter ned til neste kulp. Har vi sjekket for Fossa, altså? Nei, det er ikke Fossa. Har du noen siste ord før du? Så vi ser om strykkongen står til stryk, eller om det blir pestbløyt. Ja. Artig blir det uansett. Det blir spennende. Men det var litt dumt med sola i trynet. Ja. Det er så vanskelig å se elva. Ja, there we go. Fantastisk fint område. Helt utrolig. Strykkongen, han forserte hele satans stryk. Jeg er sliten. Yeah. Jeg er litt skuffet av været da. Det var faen mye stein. Det var lite flyt. Ja. Du satt der faen fast med 20 meter. Mye jokking og kom for videre. Så du fikk en lite kick, og så var det stopp. Og det var bråstopp, for du fikk litt fart. Ja. Ja. Hjemreisedag, eller vi farer for ned fra fjellet. Vi har fått nok av vind og nedbør. Det går en grense, og vi har et valg. Kristian, er du klar for å reise hjem? Ja, må gå. Det har vært en fantastisk fin tur. Jeg har ikke noe lyst til å få hjem egentlig, men været jager oss igjen. Ja. Vi har fått flere dager sånn som vi hadde i går, så. Ja, da hadde det vært en helt annet story. Men en solsynsdag på en hel uke, det er litt lite. Og nå er vi tilbake igjen. Sikkert på en ny uke. Back on track. Ja. Så var det veis ende. Nå har vi kommet mot en god tiltak. Litt over uplass. Så nå er det bare å hente bilen og bære opp saken.
Så vi finner oss en leir I kveld. Spiser litt grillmat. Drikker litt øl. Kan jeg trygt si at det ble en smule vått på slutten. Men nå vi I tørre, varme, herlige Nordfinland. Og her regner det ikke, det 15 deilige plussgrader.